Hei sann, nå har vi gått opp fra nede ved Konnerud topp egentlig, og så opp på noe fjellting. Vanskelig å si for meg, for jeg er ikke kjent her. Men det er Kent som er med seg. Et lite øyeblikk, skal få lov til å prate med han. Hvor er vi nå da? Hvor skal vi? Nå er vi på en fjellting. Ja, vi har gått opp fra Stordammen, så vi var her nede, og så har vi kommet opp i Konnerudmarka. Så skal vi gå videre inn til et sted som heter Steglevann, hvor forhåpentligvis får litt fin utsikt mot Blefjell. Så. Og utsikt, det betyr mer stigning, eller? Nei, vi har kommet såpass høyt nå at nå er det stort sett bare flatt bort dit. Så skal vi litt ned til Steglevann, og så er det litt videre bortover, og litt videre nedover, og litt oppover, og så kommer vi bort til Bremsa, tror jeg det heter bortpå der. Ja. Det er et nytt vann, og så får vi se når vi kommer dit hvor spreke vi føler oss. Så kan vi gå opp til et annet vann som ligger i nett der, som vi aldri har vært ved, så da vet jeg ikke helt hvordan det ser ut. Men der er det litt stigning igjen, tror jeg. Ja. Så vi får se. Vi kommer så langt. Skogfall liker ikke stigninger. Kent er jo en kamerat jeg har hatt siden jeg gikk på videregående, 3. klasse. Så vi fant ut at vi skulle ut og tusle tur da. Fordi vi traff hverandre på en begravelse, og så sa vi at ja, vi må jo treffes igjen. Og så sa jeg ja, for det er det vi alltid sier når vi er på begravelser. Ja, vi må ses igjen. Ja. Men så sa Kent at ja, men når vi sier det, så betyr det at vi treffes igjen. Så sa jeg ja, det må vi. Men så noen uker etterpå da, så spurte Kent om vi skulle ta en tur, og da må jeg bare få ræva ut og si ja med en gang. Så gjorde jeg det. I dag tidlig så hadde jeg ikke så veldig lyst. Da var det veldig deilig å ligge i senga. Ja. Men nå, fantastisk. Fikk knekt ræva ut av sofaen. Fikk sendt Marco til farmor og Hege på hytta. Så er det bromance i skauen. Gått i 56 minutter. Begynner å bli litt med mot igjen nå etter at vi er ferdig med alle de verste oppoverbakkene. Men som Kent sier, så er det noen flere som lurer. Vi får se. Steinen er rød. Diskusjonen er rundt, er dette påmalt? Eller er det naturlig? Eller er det gammelt størkneblod? En gammel skiløper som har ryket uklar med steinen. Du fikk noen guffer på fingeren? Ja. Oransje på fingrene jeg tok. Ja. Kanskje det er hendamaling? Jeg ser litt distrikt. 345 meter over havet. Det er jo ålreit tur, og det er kjempevær. Det er plutselig blitt veldig, veldig mye varmere enn det var før. Men så er det ikke sånn at alt er fuktig igjen da, sånn at det føles ikke sånn lummert da. Når du puster, så føles det som du puster vann. Det synes jeg er litt ekkelt. Der. Det er en ganske fin utsikt. Nå står det på der. Ja. Det heter Eikeren nå, på andre siden der. Så det gikk jo nå i fjor sommer. Da startet vi der, da på Grinderud, så gikk vi rundt hele sånn, og så tilbake igjen. Så det ble en heldagstur. Litt å stusse på her da, det var at se det sporet i steinene. Det ser jo helt firkantet ut med, og sånn er det jo bortover hele her da. Det jeg stusser over er at det er firkantet liksom. Det stikker opp. Ja. På fjellet. Det går ikke ned. Det er liksom. Her er det høyder. Som blårer eller røtter som liksom blir forsteinet da, kanskje. Artig. Så lenge snøen har gått. Det ligger som veldig nære flater. Ja, det er flatgrønt.
Her ligger jo snøen, altså. Der, ja. Her har vi middagen. Det er joikakaker. Nam-nam. Så her er det nok en del elg. Det er tre hauger jeg ser akkurat her. Kant, den bruker det stedet til å sove også, kanskje? Derfor også er det veldig flatt. Her har vi tue. Ganske, og så er det stort, lite lass kan velte stort tue, er det det her? En liten tue kan velte stort lass? Det var en av de to der. Det stemmer, det vokser, de setter den på sørsiden av trestemmene. Ja. Det kan stemme. De sliker på seg. Gjør det. Ja, det stemmer ganske bra. Nord i hvert fall. Ja, det var ikke helt på sørsiden da. Det var så helt på sørsiden som det var. Ta selvkritikk. Her har vi fått mulighet til å fylle litt vann. For koking. Jeg koker uansett, jeg. Jeg tror jeg koker vann uansett. Ja, det er det. Det er litt sånn skum. Jeg tenker alltid såpe når jeg ser sånn skum. Nå har vi gått i 2,5 timer, og Kent hadde lyst til å fise av gårde på en dobbelt så lang tur, tror jeg. Men hoftene mine orker ikke mer. Det er litt tidlig i sesongen for meg. Her er det mye bever. Var, kanskje. Her har vi en bedre gnagg. Her. Skikkelig munnfuller med gnagg. Det er gjort da, gnag ned et tre. Det var ikke helt klart. Gærlig. Nå er vi ved bremsetjern. Bremset? Bremse? Bremsetjern. Så her bremsa de tømmeret. Vi tror nok det. Så bremser de sin bort til demningen, og så når alt tømmeret har kommet dit skulle, så åpner de demningen, og så bare fosser de nedover. Ned til sagdammen lenger ned her, så gjorde de det samme. Så nå har jeg hengt opp køya. Og velger å ligge med tak i dag, og lagt det skikkelig lavt på grunn av vind. Så klart, det blir mer klaring der når jeg setter ræva mi ned i køya. Så underquilt fra Underground Quilt og køye fra Eno. Det er en dobbeltnest. Du har med førstehjelpsutstyr. Veldig bra, altså. Varmer mitt hjerte. Det har jeg også. Hva har du puttet for noe? Har du puttet noe andre ting i det enn det følger med, eller? Ja. Jeg har puttet opp en sånn en.
Ja, det er lurt. Den synes jeg alltid er veldig kjekk. Og så har jeg litt ekstra plaster, litt småtterier, så jeg har fylt på med noen sånne her Ja, gnagsår. Compede-greier. Kjekt. De kan vi ha. Så kjører vi litt førstehjelpsutstyr på alt mulig rart der. Både det litt farlige å kutte greiene og noen vanlige sånn plaster som bare kutter seg litt i fingeren. Og så er det også, som er litt morsomt da, skal vi se hvis jeg finner det. Det er plaster. Men jeg har også en sånn der aluminiumsgreie man kan ta på folk hvis de skal ligge og fryse. Sånn space blanket. Ja, sånn. Okay. Det er helt vanvittig bra. Redningsfolie heter det. Ja. Jeg har ikke prøvd den, men... Jeg har sett noen som bruker det til å, når det er tent bål på vinteren, så legger de det bak seg. Og det gjør til at de reflekterer all varmen tilbake igjen, og det blir veldig varmt. Så det er flott. Så det bør være skodd hvis noen skal... Ja, veldig bra. Sånn har jeg lyst på. Det jeg har puttet opp i min ekstra er pinsett. For det finnes ikke noe kjipere enn å få en flis i fingeren. Og så leppepomade. Jeg tror det er det. Men så alt andre søl da. Hva heter teltet? Det er fra Helsport. Knut? Ja. Bra. Helsport, ja. Ringstien Light 2. Ja, det sier meg mye. Det er sånn lightweight-telt det. Det siklet jeg veldig på, men jeg falt ned på Hubba Hubba. Ja, det heter det. Heter det? Hubba Hubba. Fra MSR. Da har vi yttertelt og innertelt. Er det sånn som er adskilt hele tiden, eller setter du det opp i 2 omganger? At du setter opp innerteltet først, og så trekker du overteltet over? Setter opp ytterteltet først, og så har du sånne... Ja, sånne hemper. Klips. Så du trenger ikke å klipse dem sammen, eller fra hverandre? Men du har tørka det? Strengt tatt trenger man kanskje ikke det. Nei. Men det er jo greit å tørke dem etter mellom. Ja. Skal vi se da. I dag skal jeg prøve meg på en real turmat. Og det er pasta bolognese. Det er bra. Kent går for pølser, wienerpølser. I tramgeovn. Så der ser du hvor han har samme type drikkeflaske både på rødspriten. Nei, det har han ikke. Nå ble jeg nervøs her. Ja, det er bra. Det er rødsprit du bruker? Ja. Litt vann da. Ja, det er fint. Ja, det er et triks, eller? Jeg har hørt at da skal du ikke solte fullt så mye, men jeg vet ikke om det fungerer da. Nei, det skal vi se. Så koker det. Det er jo viktig å finne streken. Bare å fylle på, egentlig.
så skal man røre godt, og så lukker man 5 minutter, er det ikke sånn der? Ja. For alltid ta i for lite vann. Ja. Det som det fører til en veldig kjekk og hard mage. Kjekk og hard mage? Du kommer ikke på do med det første. Nei. Nei. Det kan jo være greit med å gå på tur. Ja. Dotur, men gå på tur. Så lukker vi igjen. Denne her er litt sånn advanced real turmat. Så den har rivekant, sånn at jeg kan lettere få spist uten å ha masse ekstra rivekant her også. Jeg kan rive den som blir kortere. Real turmat, ass. Gutta fra Calcutta. Eller Kara fra Sahara, som vi sa. Det brenner med det papiret enn så lenge, gjør det? Jeg må ikke si papiret. Det som brenner. Sånn, da er klokka blitt 11, og vi har køya. Jeg i køya og Kent i telt. Vi har hatt filosofiske diskusjoner, eller samtaler, ved bålet, og nå er det køyetid. Så da ses vi i morgen. God morgen. Klokka er 7:30, og jeg har tenkt å lage meg litt kaffe nå. Det har vært 2 grader i natt, men jeg har vært varm og fin, tross at jeg brukte sommersoveposen min. Så da er det kaffetid. Ja, koker bra. Kaffe på morgenen er godt. Liten kaffetår. Sett i den. Såleis. Og så litt til frokosten. Det smaker så godt. Nå skal vi se hva Kent driver med. Han våkna i 7-tida og begynte å knekke kvister. Så jeg lurte på hva er det som skjer. Er det et stort dyr? Og det er det. Det var jo skogens konge, Kent, som snekrer bål. Det timesvis på dette her nå. Ja. Vakkert bål. Så har det gått med sovinga i natta. Er det greit? Det går bra. Sovet bedre enn forventet. Det var litt av og på, som det også blir når man ligger ute. Ja. Litt hørt på uglen som dere var tuta rundt her også. Ja, du fikk besøk av uglen. Ja, jeg hørte uglen. Dyrt, dyrt. Dyrt. Den tuta rundt. Ja, jeg hørte en sånn orrhaneleik her nå i sted. Ja, du gjorde det, ja. Ja. Litt sånn i siden.
Sånn er det. Når man er tidlig oppe, så får man tidlig fått leik. Leka seg litt. Ja. Men det er bra. Har du spist noe mat da? Ja. Kebabgryte fra Real Turmat. Det er jo varmt. Det er godt. Ja, nå skal vi prøve å få tatt litt vann her. Da har det vært i kaldt i natt, så vi må faktisk slå hull på isen. Da prøver vi det. Her. Ja, nå må vi ta i litt. Ja. Vi får med litt is oppi her. Ja. Sånn. Det gikk. Det er vann i dag også. Yay! Ups, sånn. Det er litt raskt å putte nedi, tror jeg. Sånn. Så jeg tror det begynner å... Ja. Nå er det bra. Det brenner det vel. Nå tror jeg det brenner. Nå kjenner jeg at det er noe varme her. Det er noe sånn røyk helt der nedi. Ja. Så da er det den som skal skrus på. Skal vi se. Der har vi den. Nede med de. Og så er det bare å sette grytelokket på. Og vente. Sånn. Ja, da er vi på vei til å dra hjem. Vi har fått pakket sakene våre og ryddet søpla vår. Slukket bål. Så det spørs hvor mye det blir filming på vei hjem, for batteriet er nå ganske tomt. Så vi ses. Tusen takk for at dere har fulgt med på denne filmen. Folka i skauen får jo seg litt for lite mannfolk, ser det ut som. Så her har vi en fin stubbe. Noen har klemt til. Ikke så mye å skryte av bak, men foran henger jo litt. Det er gøy.